President, representanten Mossleth fra Senterpartiet sa at Miljøpartiet De Grønne hadde mistet gangsynet. Ja, jeg er enig med representanten, men i tillegg til at jeg mistet gangsynet, så har jeg også mistet kompassretninga. Det har jo flere talere vært inne på. Nord-Norgebanen og den veien vi diskuterer nå går jo i vidt forskjellige himmelretninger. Miljøpartiet De Grønne har i dag, gjennom denne debatten og gjennom oppslaget i VG, vist en skremmende mangel på forståelse og kunnskap om hva hverdagslivet i Distrikts-Norge krever. Store deler av Norges befolkning er faktisk avhengig av bilen som fremkomstmiddel, enten for personlig transport eller i næringsøyemed. Faktum er at når det gjelder denne veien, så jubler folket i Vesterålen i dag. Dette er et folk fullt av pågangsmot i en region som har egentlig relativt lavt innslag av offentlige arbeidsplasser, i hvert fall statlige arbeidsplasser. Det er det private næringslivet, det er fiskeriet, det er småindustrien og en levedyktig handel som er grunnlaget for bosetning i denne regionen. Og det er klart, denne veien vil jo ha kjempestor betydning for fortsatt å kunne skape vekst og bosetning i dette så flotte området. Jeg tror ikke vi skal være så redd for denne OPS-modellen. Hva gjelder muligheten for lokale entreprenører å få oppdrag, så vil jo den absolutt være til stede. Når 27 kilometer tunnel skal sprenges, så er det ganske mye masse som skal flyttes, og det er ganske mye masse som skal flyttes i veiens øvrige trasé. Da kreves det underentreprenører, og er det noe dette området har nok av hva gjelder kvalifisert kompetanse, så er det altså entreprenører som kan gå inn som underentreprenører, enten om de er rekruttert fra Ofoten, Sør-Troms, Vesterålen eller Lofoten. Til slutt, president, så må vi huske på at reisetiden fra Evenes til Sortland er altså ca. 2 timer. Ved denne veien så vil reisetiden reduseres ved 40 minutter. Det er en voldsom reisereduksjon på en såpass i gåsøgne kort avstand. 40 minutter på 2 timer. Om ikke flagget går til topps i vårt område på denne dagen, så går hvertfall flagget til topps i Vesterålen. Dette er et sårt etterlengda prosjekt som folket er meget takknemlig over å få.